Er det en spawn inni her, Jørn? Slipp meg inn! Fy faen, ha det så! Jeg er på 05, Ghost Orb og Ghost Riding. Ok, takk. Takk for det. Takk for det. Nei. Daniel. Hvordan i helvete får jeg hører meg selv, lel om du har mutet deg? Ja. Faen i ølplass her! Fuck it, jeg tror jeg tipper freezing, ass. Ja. Nei! Det var bare avsluttet. What? Ja. What? Hva skal vi? Den åpne av. Det er skapdøra. Det var så på TikTok. Satan, jeg ble skremt der, ass, fy faen. Jeg bare ser en liten unge som er foran meg. Det var gjennomsiktig, ja. Hæ? Degerballer! Du gikk artig, faen, ass. Hei, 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 hei. Hei. Jeg vet ikke, Søren, hva som skjer på nasen min. Nei! Åh, det var du! Faen! Gjør det. Det var vekk! Ja, nå gjør det helt det. Det der er mannlig. Fy faen. Imens, stig vente. Ja. Ja. Så gjør deg klar for å se om dem i fiten kan. Der ja. Nå starter vi. Går det bra? Det var så jævlig rar latter. Hva er det som skjer? What's your favorite room? Use a sign. Are you old? How old are you? Slut! Are you young? Are you young? Are you young? Are you old? How old are you? Your clothes are far, show a sign, turn on the lights, open the door, turn on the shower. Olof, Olof, it's on your f***ing server, man. Yeah, they're not. No, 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 no. Take care. There, no fair. How did it get out of here? Okay. Fuck, I'm playing on the game. Hitta, hitta. Trappa, blå trappa, blå trappa, blå trappa, bakker. Det er til å vokse med det. Danny. Det gir jo ingen mening. Nei, jeg skal
Last one's outside exhibition window. Would you just call me? Boy, Jaeger, eh? Hey, yo, Jaeger, what's your call me, dude? Was not me, it was Doc. Okay. Don't call me, dude? Exhibition window. Hey, yo. What's up, the rocket? I met you in the summer. Greia at det første våtene vi skjer bruker vi. Nei, vi kar. UMP, det er innenfor det. Ja, jeg fikk Ace 30. Takk sånn, kult.